Hei, mitt navn er Even Holte, og jeg jobber med transaksjonsprosessering og terminalhåndtering hos PX. I dag så skal jeg gi dere en liten introduksjon til et system som heter Kubernetes. Hva er det, lurer du kanskje på? Det er kort fortalt et system som lar deg orkestrere dine applikasjoner, pakke dine konteinere og tilhørende ressurser på en enhetlig måte. Kubernetes tilbyr et sentralt sted for å definere konteinere som kan kjøre sammen, eksponere tjenester for interne og eksterne konsumenter, konfigurasjonsstyring, skalering av instanser og så videre. Alle handlingene som utføres i Kubernetes er deklarativt beskrevet i et filformat som heter YAML. Det vil si at man beskriver hvordan man ønsker at verden skal se ut, og så sender man det til Kubernetes, og så sørger den for at verden blir endret slik at den oppnår din ønsket state. Selve løsningen er kjøre en cluster-konfigurasjon, hver av delene i clusteret kan bestå av ulike komponenter. Hovedsakelig kan man dele dette inn i to hovedkategorier, og disse kan da inneholde flere underkomponenter i seg selv. Vi kommer nærmere tilbake til det senere. Det ble opprinnelig utviklet av Google i programmeringsspråket Go i 2014, og er nå overtatt av communityet. Et Cloud Native Computing Foundation-prosjekt, hvor mange store IT-selskaper og mange små bidrar på dugnad til å videreutvikle og forvalte Kubernetes som et prosjekt. Blant annet så er Red Hat, Microsoft og flere av de store IT-bedriftene involvert. Det ble utviklet internt av Google, basert på deres interne systemer som heter Borg og senere Omega, som er deres interne løsning på hvordan løse dette problemet. Og basert på erfaringen der så lagde de Kubernetes med intensjonen om å open source det. Internt hos Google så kjører alle applikasjoner og alt som kjører på deres infrastruktur kjøres i konteinere, og det launches over 2 milliarder konteinere i uka. Jeg forutsetter at de fleste som hører på denne talken har vært borte i Docker, men det er kanskje noen som lurer på hva forskjellen mellom Docker og Kubernetes er, eller forholdet mellom det. Og da kan man si at Docker er jo egentlig bare masse tarballer i lag oppå hverandre, som da utgjør et image. Disse imagene er immutable og inkapsulerer en applikasjon med alle ressurser den trenger for å kjøre, ikke i beregna databaser og så videre. Tanken er jo at man skal pakke det en gang og kunne kjøre det overalt. Litt sånn som den initielle tanken bak Java var. Det som er kanskje en ulempe ved å kjøre kun Docker, er at man må manuelt orkestrere disse applikasjonene. Det vil si at man må starte, stoppe, deploye ny versjon av applikasjoner manuelt. Og hvis en instans stopper og man vil lastbalansere mellom andre instanser, så kan det vise seg være litt mer knotete enn om man da hadde hatt et orkestreringslag. Derfor kan man også si at Docker er egentlig uavhengig av orkestreringslag. Det er i denne konteksten bare en container runtime, hvorav Kubernetes baserer seg på tilgjengeligheten av en container runtime, sånn som Docker. Det finnes flere, og det pågår ulike standardiseringsinitiativer rundt det. Men for nå så er det stort sett Docker som gjelder, og Kubernetes bruker konteinerne som Lego-klosser. Men er helt avhengig av å ha noen
Lego-klosser hvis den skal kunne kjøre. Kubernetes orkestrerer nettverk, livssyklus på applikasjoner, start, stopp, den type ting, og dependencies mellom applikasjonene indirekte for deg, basert på hva du har deklarert at du ønsker. Så hva tilbyr egentlig Kubernetes meg som applikasjonsutvikler? Det tilbyr logisk infrastruktur, det vil si man har en kasse med Lego-klosser som inneholder ulike logiske infrastrukturkomponenter. Disse kan man da sette sammen som man vil. For en del av disse komponentene er det opp til den som tilbyr deg klusteret å faktisk levere og provisjonere opp den reelle infrastrukturen bak. For eksempel persistent lagring på disker, eller på tape-lagring, eller hva enn. Det har ikke du noe direkte forhold til. Man kan deklarere at man ønsker en lagringsenhet, et volum, hvor man spør om for eksempel 200 gig med kjapp lagring, og så sørger Kubernetes i samarbeid med den som i kjøremiljøet for å faktisk skaffe dette til veie. Det tilbyr også automatisk gjenoppretting fra feilscenarier, og med det så mener jeg at man kan for eksempel definere en health check for sin applikasjon. En check som kjøres periodisk for å sjekke om din applikasjon er i live, om den har det som det skal. Og hvis den feiler, så vil din applikasjon bli, eller din container vil bli drept, og det blir spunnet opp en ny igjen. Og sånne type scenarier støttes ut av boksen. Service Discovery er også en ettertraktet del. Det fungerer slik at når man spinner opp en ny tjeneste, så kan den bli tilgjengelig for andre tjenester som kommer etterpå via intern DNS, eller miljøvariabler som blir satt ved oppstart av en container. Og det finnes sikkert flere måter å løse dette på også, men det er to relativt kjente. I tillegg så tilbyr Kubernetes lastbalansering ut av boksen for TCP og HTTP. Og da kan man enkelt lage en lastbalansering mellom ulike instanser av din applikasjon. Så hvis man kjører 5 instanser av en spesifikk applikasjon, så kan man nå den via en fast IP eller DNS-navn, og da hvis en av instansene går ned av en eller annen grunn, på grunn av for eksempel en feilet health-check, så vil den automatisk bli tatt ut av lastbalansering, og en ny en vil bli spunnet opp. Og man kan også manuelt håndtere skalerbarhet ved å si at man ønsker 1, 2, 3, 5, 10 instanser av noe, da din applikasjon. Man kan også sørge for at dette skjer automatisk basert på metrics, enten standard metrics eller spesifikke som din applikasjon tilbyr, da. For eksempel antall requester per sekund eller en eller annen business metric som sier noe om hvor mange instanser som skal kjøre, da. Kubernetes bringer også nye utfordringer på bordet. Distribuerte systemer stiller generelt andre krav til de som drifter og utvikler systemene. State er nå distribuert, og applikasjonsinstanser kan komme og gå, uten at det egentlig er noe unormalt i seg selv. Man kan oppleve at det er annerledes enn heldige VM-er som man kanskje har i dag, som alle er på fornavn med. Men det er som med all annen teknologi, det er fordeler og ulemper, og hvis man jobber med å forstå teknologien og de rammene som settes rundt, så får man også den beste opplevelsen.
I tillegg så er det mange flere muligheter, som for eksempel mulighet for å kjøre batchjobber eller kronjobber, rollebasert tilgangskontroll for å kunne lokke ned enkelte ressurser til spesifikke brukere, støtte for statefulle applikasjoner og så videre. Det er mange muligheter. Jeg tenkte jeg skulle gå gjennom noen viktige begreper som kan være kjekke å forstå før vi går videre. Det første er begrepet pod. En abstraksjon for en eller flere containere. Hvis man har en applikasjon og kun ønsker å kjøre den, så er det en container i en pod. Det er ganske vanlig. Men man kan også ha det slik at man ønsker å kjøre en container som kjører før din container, som for eksempel gjør klar noen filer på en spesifikk plassering. Eller man kan tenke seg at man har en container som skal kjøre parallell, for eksempel en nettverksproxy. Det er heller ikke uhørt. Begrepet service er en permanent måte å aksessere flyktige pods på, og med det så mener jeg at podder kan komme og gå, men service er et fast access point for å kunne nå en applikasjon på. For eksempel hvis man har en eksempel applikasjon, og man har 5 instanser av den, 5 podder, og 4 av de går ned, så fungerer servicen som en lastbalanserer i front av disse poddene. Volume, et sted man kan lagre persistente data, det vil si en delt harddisk om man vil, eller en delt fileshare som kan mountes opp inne i containeren. Så hvis jeg har en mappe som heter logs inne i containeren, så kan jeg mounte en ekstern fileshare inn i den mappa. Så når containeren skriver til logs-mappa, så vil det bli skrevet direkte til denne fileshare-en. Det er samme mekanisme for øvrig som man ser når man bruker Docker standalone. Et annet begrep er namespace. Det er egentlig en mekanisme for å scope eller samle ressurser på. De kan man egentlig bruke som man vil, men det er ofte noen som kommer med standard på Kubernetes, for eksempel kubesystem og default, hvorav kubesystem inneholder ting som kreves for å kjøre systemet i seg selv. Default er mer eller mindre blankt, og så kan man opprette egne som man vil. Man kan, hvis man har en multitenant løsning, kan man tenke at man har et namespace for hver kunde. Det er en mulighet. Jeg vil jo også si at man kjører standalone applikasjoner for alle kunder. Man kan også tenke seg at man har ulike namespaces for ulike miljøer, for eksempel dev, test, stage, eventuelt prod, og kan flytte applikasjoner mellom de, og da aksessere de forskjellige. Så litt om arkitekturen bak Kubernetes. Hvis man piler av et lag, så går man til det her. Kubectl er kommandolinjeverktøyet for å kontrollere et cluster. Det finnes også et grafisk brukergrensesnitt, men kubectl er den vanligste måten å interagere med et cluster på. Den prater direkte med API-serveren, som er kjører på masternoden, og så har man en eller flere noder som fungerer som worker nodes. Da. Så man kan ha en eller flere mastere, det er vanlig å ha 1, 2, 3, tror jeg. Og så kan man ha ganske mange noder. Det er de som kjører de faktiske applikasjonene. Når requestet kommer inn til API-serveren, så persisteres det i den distribuerte key-value-storagen etc.d.
og som har all state for systemet. På noden så har man kubeletten, som sørger for at potten som skal kjøre på denne noden kjører. Det vil si sørger for at min applikasjon 1 kjører, min applikasjon 2 kjører i så og så mange instanser, og rapporterer dette tilbake da, til API-serveren. Inneholder også komponenten C-Advisor, som står for Container Advisor, som samler inn metrics om den enkelte pod. Så har man service proxyen, den er kontinuerlig oppdatert mot API-serveren, og ser etter endringer som påvirker ja, hovedsakelig nettverkskonfigurasjonen. Hvis det finnes endringer, så manipulerer den IP-tables, som er en Linux-firewall, for å sørge for at tjenester alltid er tilgjengelige. Du kan aksessere en tjeneste fra hvilken som helst node, og så blir den ruta riktig da. Og scheduleren på masternoden følger med på nye pods, og ser om de har en node tildelt eller ikke, og hvis ikke, så tildeler den en ledig node ut fra tilgjengelige ressurser. For at din applikasjon skal kunne utnytte Kubernetes og kunne kjøre container på en god måte, så er det noen best practices som kan være lurt å følge. Det er basert på The 12 Factor App, og er ikke harde krav, men det gjør livet veldig mye enklere. Og det første er egentlig å lagre konfigurasjonen utenfor applikasjonen. Det vil si, man kan enten lese inn konfigurasjonen fra miljøvariabler, et eksternt system, eller en config-fil som leses inn ved oppstart, som ligger utenfor. Dette gjør at det ikke er noe hard tilkobling med hvor applikasjonen kjører. Databaser, meldingskøer og andre tredjepartstjenester anses som utbyttbare avhengigheter. Og med det så skal det kunne byttes ut uten kodeendringer. Det vil si man lager ofte en connection string til en database eller en rabbit kø eller hva enn du har. Og det kan endres da i konfigurasjonen uten at man må skrive om hele systemet for det. I tillegg så er det steget med å separere bygging fra kjøring. Hvor byggesteget egentlig bare produserer artifacts. Det kan være en RPM, en JAR-fil, en Docker-image, en NuGet-pakke, hva enn du har. Og som skal kunne deployes uavhengig av byggesteget. Det kan deployes om 10 minutter, om 2 år. Det har egentlig ingenting å si, fordi det er ikke avhengig av byggesteget. Statelessness. Applikasjonen skal skrive og lese state fra en ekstern ressurs, sånn at hvis en prosess dør, så kan en annen instans ta over. Da. Sånn at man har mulighet til å jonglere det ettersom man vil, og også da, hva gjelder samtidighet, kunne kjøre opp flere instanser for å skalere opp og ned. Da. Et annet viktig punkt er miljøuavhengighet. Det vil si at applikasjonen skal ikke ha noe hardt forhold til om den kjører i dev, test, stage eller prod. Det kan være andre ressurser som er tilgjengelige avhengig av hvilket miljø den kjører i, men det er typisk definert i konfigurasjonen. Og ikke at hvis jeg kjører på dette hostnamen, så er det en dev-maskin, og da er disse ressursene tilgjengelige. Appen din skal bare kjøre med et sett med konfigurasjon. Så ikke noe if env er lik prod. En annen god practice er å logge direkte til konsolen, eller standard out, standard error. Da kan Kubernetes eller et annet runtime-miljø samle inn logger på en standardisert måte, uavhengig av teknologi. Derfra kan det sendes eksternt, det kan lages på disk direkte, det kan sendes til Elasticsearch. Mulighetene er mange flere. Her er det også mulig å logge på et standardisert format til konsolen. Det er litt utenfor denne presentasjonen. Og nå skal jeg vise dere litt hvordan det fungerer i praksis.
Da skal jeg vise dere hvordan man deployer applikasjoner og kjører de på Kubernetes. Jeg har skrevet en liten applikasjon i Go som har en teller, og så lenge programmet kjører så eksisterer den telleren, og ved hver request på roten av applikasjonen så returnerer den en verdi, telleverdien, og øker med 1. I tillegg så har jeg også definert en health check som sjekker om applikasjonen har det bra. Den returnerer bare HTTP 200 OK uten å gjøre noe mer enn det. For å kunne kjøre det her så trengs det å pakkes ned til et Docker image, og der har jeg juksa litt og gjort det. Men hvis vi ser, så må man lage en definisjonsfil for å kunne kjøre dette i Kubernetes. Dette er disse YAML-filene jeg pratet om tidligere, og som er den deklarative konfigurasjonen. Så hvis vi ser på definisjonen, så er det en deployment som egentlig er en måte å si at du ønsker å deploye en applikasjon og muligheten for å replikere det. Et såkalt replikasett som bestemmer hvor mange instanser som skal kjøre. Og det er ganske enkelt. Du gir noen metadata om at appen heter Simple Service. Det er egendefinerte labels. Og så sier vi at selve navnet på appen er det. Disse labelene kan vi bruke for å gruppere ting senere. Vi ønsker å kjøre i default namespace, som kommer ut av boksen. Vi ønsker at det skal selektes på disse labelene her for replikering og litt gjentakelse her. Selve applikasjonen som skal kjøres er på Docker Hub, så er det Simple Service fra meg, versjon 1.0.0. Vi ønsker å gi den det samme navnet. Trafikk går til port 9000. Vi gir litt begrensninger på hardware. Vi ønsker maks 64 megabyte RAM til hver instans, og 0,1 CPU-kjerne. Vi sier også at vi ønsker health checks mot slash health på port 9000, som vi så tidligere. Vent 3 sekunder før man starter med å sjekke, og sjekk hvert 30 sekund. For å kunne apply denne konfigurasjonen til Kubernetes, så bruker vi command line-verktøyet kubectl, kubectl, på denne måten. Vi ønsker først inn i riktig mappe. Sånn. Kubectl. Vi ønsker å applisere følgende fil. Så kan vi se samtidig hvilke podder er det som kjører. Vi ser at det kjører noen fra før som jeg har satt opp. Og så nå kjører også Simple Service. Vi kan få en portåpning mot denne for å se om vi får noe trafikk. På port 9000.
Nå invoker vi en HTTP request mot roten. Det var ikke helt riktig. Nei. Vi må selvsagt mot localhost. Og hver gang vi eksekverer den da, så får man et nytt resultat. Som i og for seg ikke er så veldig spennende. Hvis vi avslutter den port forwardingen, så kan vi legge en service i front. Da har vi nå en service. Da bør vi kunne eksekere vårt skript. Se der. Da har cluster-provideren spunnet opp en IP til oss, og vi kan nå den. Så den delayet vi så var egentlig bare at vi ventet på at vi skulle få en ekstern IP. Vi kan også for eksempel si at vi ønsker å skalere opp til for eksempel 40 stykker. Da vil vi få mange instanser. Og her ser dere at de spinnes opp i sanntid. Og vi får nå svar fra litt forskjellige instanser. Ser at ID-en her endrer seg, og vi får en flere ganger, og det er nye tellere. Og da, på grunn av at vi har en service i front, så merker vi egentlig ikke noe til opp- og nedskalering, fordi det blir automatisk lastbalansert på de tilgjengelige poddene. Hvis vi skalerer ned tilbake igjen til for eksempel 6 stykker, så kan vi se at de terminerer i sanntid. Og vi vil få tilbake litt høyere tellere, for de blir truffet flere ganger. Vi kan også si at vi ønsker å oppdatere. Jeg ønsker en deploy av en ny versjon av Simple Service. Jeg har laget en ny versjon som printer en litt annen melding, men som fungerer helt likt. Og når man eksekverer den, så vil alle instansene bli byttet ut. Hvis vi kjører den, og så kan vi se historikken her. Nå ser jeg at jeg har laget en ny revisjon. Og her kommer det også nye nye meldinger på skjermen. Her kan vi også se at den melder tilbake at den er rullet tilbake helt fint. Nei, rullet forover. Oppdatert til ny versjon. Hvis vi ønsker å undo til forrige revisjon, altså rulle tilbake til versjon 1.0 som vi deployet tidligere, så kan vi skrive undo.
Og da det sendt, og vi kan se status live. Så etter hvert her nå så vil vi få svar fra den gamle varianten med nye instanser. Så de eksisterende instansene ble avsluttet og nye ble spunnet opp med versjon 2. Og de er nå avsluttet igjen og nye instanser av versjon 1 er spunnet opp igjen. Derfor får vi disse gamle, eller nye tellerne. Men dette er ikke et veldig spennende eksempel, annet enn å vise hvordan man kan deploye. Jeg har også laget noen litt mer avanserte eksempler, som vi kan se på. Jeg har laget en customer service, som jeg skal vise dere. Hvis vi spinner opp databasene først. Customer service, det er en .NET Core app som kobler til en MS SQL database og lagrer fornavn, etternavn og en ID. Ikke veldig avansert app, men ja. Her har vi definert en secret som inneholder database connection stringen som applikasjonen skal koble til. Vi har valgt å kalle den for customer secret, og her setter vi servernavn til MS SQL. Det er en database som kjører inn i clusteret, som jeg vet er en dårlig idé, men for eksempelet her så gjør vi det. Og den kan nås på det navnet, for det er en intern service. Og ja, et passord. Dette base64 encodes, og man får denne strengen. Man kan da apply denne secreten, sånn at den er tilgjengelig for servicen vi skal deploye. Sånn. For customer servicen så er det veldig mye av det samme. Men her har vi en miljøvariabel som heter dette. Connection strings underscore underscore default. Det er en .NET konvensjon. Det viktige her er at vi henter verdien fra vår customer secret som vi lagde og connection string propertyen som vi satte her. Hvis vi da applyer denne, og en tilhørende service, så kan vi se at det blir laget. Da kan vi også gå og se på dashboardet som finnes enn så lenge. Det er et GUI som har noe av funksjonaliteten. Man trenger en token eller en måte å autentisere seg på for å logge inn. Det er autoscope for denne visningen, men jeg har en token, så jeg kan logge inn og få oversikt over mitt cluster. Her kan jeg se ressursbruk, hvilke applikasjoner som kjører, og så videre. Her ser vi at vår customer service er klar, vårt deployment. Har ett replikasett, det vil si den som styrer skalering. Og her kan jeg gå inn og ta livet av den hvis jeg ønsker. Hvis jeg gjør det, så har vi sagt at det alltid skal finnes en i dette replikasettet. Så
da blir det laget en ny en. Og den her terminated. Så innen noen sekunder så er den borte vekk. Sånn. Da kan vi også se logger fra de kjørende poddene, hvis vi vil. Vi kan se at applikasjonen har startet. Vi kan gå inn i en podd fra en eller annen service, for eksempel vår Simple Service, og sjekke om vi får koblet til internt i clusteret. Da har jeg tatt en tilfeldig Simple Service app og sjekke om vi kan nå Customer Service internt i clusteret fra denne. Og da ser jeg at det kan jeg. Jeg får liste over alle customers, og det er en by default. Men den i seg selv er ikke så veldig spennende. Vi trenger også en service til. En som holder styr på hva customers har i sin shopping cart. Da har jeg skrevet en liten service i Spring Boot, Java Spring Boot, som tar hånd om det. Den er også veldig lik. Den er avhengig av MongoDB for persistens og setter miljøvariablene her. Her har jeg satt en annen port for health check. Og jeg har brukt en config map. Den er ikke secret, så den er ikke så hemmelig da. Her har jeg satt URL'en til MongoDB som kjører i clusteret. Dette er den fulle hostname hvor jeg kan nå applikasjonen. Eller MongoDB-applikasjonen. Man kunne bare skrevet MongoDB her, og så hadde det holdt. Men for å vise at det også går an å kjøre fulle hostnames. Her ønsker jeg at alle requests som omhandler customers går til denne servicen, som er den vi testet akkurat. Jeg vil også kjøre med disse profilene. Det er Spring og Spring Boot spesifikt. Så sørger jeg for at konfigurasjonen er der. Den hadde jeg lagt til fra før. Og så kan vi prøve å deploye et deployment og en service. Da kan vi gå inn og se, vi kan følge med på her ser vi at shopping cart service er oppe og kjører. Her ser vi også konfigurasjonen som vi spesifiserte tidligere. En instans. Da kan vi også se ulike eventer som har påvirket denne podden. Vi kan redigere YAML-filen direkte. Vi kan slette podden. Vi kan kjøre kommandoer direkte innenfor et shell. Og her ser vi at applikasjonen driver og starter opp. Applikasjonen i seg selv er egentlig ikke så treg, men det er noen optimaliseringer som må gjøres. Så da har vi to servicer, to lag med persistens, og da mangler vi egentlig bare et GUI. Og heldigvis så har jeg laget det. Jeg har laget en app i
Node med Express, som er ikke så mange linjene, som forwarder requests til de ulike tjenestene, så customer service og shopping cart service, og som egentlig viser en statisk HTML-side med litt Angular på toppen, Angular JS. Så vi kan apply konfigurasjonen for dashboardet, og her ser vi at de jobber med saken, der kjører dashboardet. Som dere ser her, så er det bare to ting som er tilgjengelige utenfra. Det ene er den simple servicen som vi viste i sted. Det andre er en Nginx controller som jeg har satt opp fra før. Den ruter trafikk fra utenfra og inn til riktig komponent basert på såkalte ingresses, som er definisjoner av hva vi skal kunne ta imot av trafikk. Jeg har da definert en fil for det. Som sier at vi ønsker Let's Encrypt for automatisk provisjonering av TLS. Vi ønsker dette hostnamet. Vi ønsker å kjøre på port 80. Vi ønsker å nå servicen dashboard på port 80, som vi har definert. Hva slags HTTP-port er ikke satt her, men av denne Nginx-ingressen. Hvis vi appliserer den biten der, så kan vi refreshe. Her, og se at det finnes en ingress. Da er den oppe og snurrer. Som vi så tidligere, så hadde vi definert et DNS-navn. Hvis vi prøver å åpne det, så ser vi at vi har HTTPS, vi får tilgang, vi får et gyldig sertifikat. Og her kan vi se vår John Doe-kunde, som vi så tidligere. Vi kan legge til en ny kunde. Og vi sier alt mulig rart. Og hvis vi bytter til en annen kunde, så ser vi at vi kan legge til items i Johns shopping cart. Vi kan gå og se på logger, for eksempel. Hvis vi ønsker å se loggene fra en container. Ser her, så ser vi requesten kommer inn hit. Ser vi får suksess tilbake her. Og det kommer hit. Og alle disse kundene er da definert i customer service. Så det er en måte å deploye en komplett løsning på. Det er en del hjemmel som må skrives, men så fort man har det, så er det lite vedlikehold og en del fordeler. Nå ble ikke dette noe veldig dypdykk i det praktiske, men jeg tenkte jeg ville bare vise hva som var mulig
å få til med relativt liten effort. All koden her ligger tilgjengelig på GitHub, så det er bare å se på det senere. Til slutt så vil jeg egentlig bare si takk for at du gadd å høre på. Dette er en liste med ressurser som er nyttige. Jeg synes i hvert fall det. Hvis du jobber internt på PEG, så er det en Wiki-artikkel som er verdt å kikke på, eller DevContainers-kanalen på Slack. Hvis du ikke jobber i PEG, så kan du se på noen av de andre ressursene, for eksempel en YouTube-film som forklarer Kubernetes til barn, et newsletter med viktig og nyttig og morsom informasjon om Kubernetes, og en workshop som Every har laget, som anbefales, kan gjøres i eget tempo på egen maskin. I tillegg så ligger også kildekoden ute for denne token, og all kode og konfigurasjon som har blitt vist ligger ute på PX sin GitHub-konto. Takk for meg.